Jævla jævla lei med Merrick. Fuckings Roadhog, han er jævla hooken, ass. Han dreper meg hele tiden. Kanskje du må velge en ny hero? Jeg prøver fuckings Wrecking Ball, Ash, til og med Reaper prøver å snike meg bakom skyttene ræva. Det helt umulig. Han eier meg jo. Kanskje du burde prøve å være en healer, Mummy? En jævla healer? Du sprø? Jeg liker liksom å være i action. Gjør noe. Ja, men Mummy, healer deg faktisk jævla nyttige. Og bare springer på banen og healer andre? Jeg får ikke gjort noe action selv. Og du har sagt at bare noobs er healere. Hæ? Sa jeg det? Mhm. Åja, fuck. Stemmer det, ja. Betyr det at du synes at jeg er dårlig overskiller? Jeg tror heller jeg ville brukt ordet elendig, Mummy. Elendig? Jeg ikke så dårlig. Jeg får mange kills, jeg. Kanskje ikke en best på laget, men... Du er møkk. Synes du at jeg er møkk? Ja, ja. Jeg får bare dra i mobben og trene, da. Er du enig med at vi skal ta abort, eller? Nei, jeg tar støt! Nei, faen! Hjelpe, dra, drittbill! Jepp.